Det ikke det han best på. Jeg tror han kommer til å tape denne spurten mot Simon Kjemp, som stormer ifra til stormende jubel fra publikum. Det kan bli dobbelt tysk, for Lesser på vei opp på siden av forkant. For en tysk jubeldag på hjemmebane foran folkehavet I Oberhof. Simon Kjemp tar det! Ja, prima! Simon Kjemp! Foran Erik Lesser og Forkad. Han hadde bra innslag Forkad, så det skal være fotofinish. Du så taktikken, Simon Kjemp lå seg foran. Forkad sperret nesten Forkad din. Slapp Lesser forbi I samme sporet. Spørsmålet var det de pratet om. Og så det dømt Lesser foran. Så vidt det med samme tid som Forkad.